Når jeg er i Antwerpen og ser etter diamanter, så ser jeg etter det samme som du som kunde ser etter, nemlig skjønnhet. Og for meg så er skjønnhet, det er briljansen, det er refleksjonene, det er lysspillet. Er stenen charmerende? Er den vakker? Snakker den til meg? Det viktigste verktøyet jeg har er min 10x forstørrende luppe. Det er sammenligningsstenene. Og ikke minst min 40 år lange erfaring på jakt etter diamanter rundt omkring i hele verden.